komme tilbake til Bahamas jul. Velkommen tilbake til Bahamas jul. Velkommen tilbake til Bahamas jul. Og så skrur du på kaffetrakteren. Velkommen tilbake til Bahamas jul. Og så sier vi bare, la det gå og snurr film. Velkommen tilbake til Bahamas jul. Men da må du huske på at strømmen må ligge i, så ledningen den ligger i skuffa nummer 3. Velkommen til Bahamas jul. I dag er en spesiell dag. Velkommen tilbake til Bahamas jul.